Da skal vi ta en titt på dette forskningsarbeidet som jeg nevnte. Vi har jo holdt på å forske på signaler fra tekniske indikatorer i flere år. Nå har vi et stort arbeid gående som er støttet av Norges forskningsråd gjennom SkatteFUNN-ordningen. Og noe av det viktigste der, det er trender. Så vi har jo publisert en del resultater fra trender tidligere. Og nå skal vi prøve å samle dette til et oppslagsverk, der man da kan finne all informasjon man trenger for å gjøre de beste mulige investeringene basert på trender. Og tanken er da å ha en del som går på teori, hva psykologi og bedriftsøkonomiske forhold sier ut fra de trendene man kan se på chartene. En del som går på hvilke verktøy Investec har, hvilke algoritmer som da brukes for å gi støtte til å finne disse signalene. Men den viktigste delen, det vil være selve resultatene, hva som faktisk skjer når aksjer ligger i stigende trender, i fallende trender, når det er brudd opp, brudd ned, om det er noen forskjell på kortsiktige og langsiktige chart, og så videre. Så der har vi da et stort arbeid gående. Vi skal i dag se litt grann på disse algoritmene som Investec har utviklet for å finne de beste trendene i et chart. Det som teorien sier, sånn lærebokmessig, det er at en fallende trend, den finner man ved å finne to motstandsnivåer. For eksempel dette her og dette her. Og så da trekke trendtak, motstandslinje gjennom de nivåene. Og så parallell forskyver man den og finner da støtten i gulvet av kanalen under den laveste bunnen. Og på stigende trender så er det motsatt. Der finner man topper og lager et tak, trendtak, motstand gjennom de toppene og parallell forskyver den. Man finner bunner i en stigende trend. For eksempel den bunnen her og den bunnen her. Parallell forskyver linja og finner da trendtaket. Men dette er jo da en subjektiv prosess hvis man skal gjøre det ved å se på chartet. Så det er en algoritme som Investec har lagd, som da tester alle mulige kombinasjoner av trender i et chart. Så dette chartet her på mellomlang sikt, det er jo 400 datapunkter cirka. Og da blir det 80.000 mulige trender i dette chartet, hvis vi ser på alle kombinasjoner. Så for hver av disse mulighetene, så beregner da Investec en poengsum basert på hvor mange punkter som er nær gulvet i kanalen, nær taket, hvor tett trenden er, hvor lang den er, hvilket avvik det er fra en tenkt regresjonslinje og en del andre forhold. Og den som da har høyst score, det er den som blir tegnet inn i chartene. Og disse algoritmene, de har vi jo kjørt tilbake til 1996, på data fra 1996 på Oslo Børs, sånn at vi har et ganske stort datasett som grunnlag for denne forskningen vi gjør. På Norge så er det 116.141 signaler totalt vi har sett på. For Sverige så er det 171.041 signaler. Så til sammen så er dette over 350.000 signaler, så det er et veldig stort datasett. Nå skal jeg ikke vise mye resultater i dag, men se kort på det som vi har vist noe tidligere, og som vi har publisert tidligere. Og det er det som da går på aksjer som ligger i stigende trender, eller i fallende trender på mellomlang sikt. Så denne grafen gjelder Norge. Denne blå linja er jo aksjer som ligger i en stigende trend. Skal vi se, det var litt stort der. Så aksjer i stigende trend på dag 0, de har fulgt denne blå linja statistisk, og har da steget med 5,4% de neste tre månedene. Mens aksjer i fallende trender har fulgt denne røde linja, og har falt med 0,1% de neste tre månedene. Og vi har lignende resultater på... Skal vi se, her var det mye informasjon. Vi har lignende resultater på Sverige og Danmark og Finland.
Og samlet, hvis vi ser i forhold til referanseindeksen og gjennomsnittet for alle de nordiske landene, så har aksjer i stigende trender steget 1,9 prosentpoeng mer enn børsen på 3 måneders sikt, mens aksjer i fallende trender de har falt 2,2 prosentpoeng mer enn børsen på 3 måneders sikt. Så dette viser da at trender er et veldig viktig verktøy, og det er også kanskje hovedverktøy eller hovedindikatoren når Investec velger aksjer til modellporteføljen, og også veldig viktig når vi gir anbefalinger i morgenrapporter, dagens case, og ikke minst trading-ideer.